Spillet er nå klart til takeoff. Du kan endre litt på de her tallene inni her. Spesielt det som har med tid å gjøre for å endre litt på hvordan spillet virker. Men det her var jo da et sånn greit fangefruktspill, og vi lagrer det nå. Og så tar jeg og så legger det ut. Da kommer vi her. Fange frukt, og så ser vi det her hvordan man bruker det. Styr bollen med piltastene. Hvis en frukt treffer bakken, svart, er spillet over. Så må jeg endre litt der, det var dårlig skrevet. Banan, 1 poeng. Äpple, 2 poeng. Poeng. Og appelsin, 3 poeng. Sånn. Da er det lagt ut, og du kan finne det hvis du søker på fange frukt på Scratch.